Latin drum med Drums of War. Artister gjør det bra internasjonalt, og internasjonale artister søker norsk assistanse. En eksportvare har vært TNT, men de fleste kan vel ikke ha unngått å legge merke til at Morten Liseldal har sluttet der. Morten, hva var det som skjedde med TNT? Begynner du også nå? Klart det. Jeg må jo vite hva det var som skjedde. Ja, nei, jeg hadde behov for en ny vår, som du sa. Du har enormt mange trommer her. Er det noe vits med så mange trommer? Bare tull. Ja, men hvorfor er det jåleri fra din side, eller? Nei, jeg må ha skikkelig verktøy å jobbe med. Du har fått med deg en del andre mennesker i et nytt prosjekt. Det kom veldig fort i gang. Ja, det er et band som heter Tindrum. Vi har vokalist Tove fra Jessheim, og gitarist Trond er fra Trondheim, og så har vi en Sid fra Oslo. Så for en gang skyld så er det ikke bare trøndere, altså? Nei, vi holder majoriteten trøndersk. Nå skal Tindrum få lov til å spille. Jeg skal bak scenen og møte artistene på deres enemerker.